så det det jeg ska føre finne på ut det. Du vet at du derfor vil høre også ljø, og hei, kanskje skulle vi føre finne et ljø til det. Kjenner du et hendt av fuglen? Ja, hette er en lunte, ja. Og en lunte, han legger egg, ja. Og han nok så løytel. Men vi må finne ljø som hører til. Og vi får i huset. Og i huset der skal vi takke hette ljø. Så kjenner du, det er sindre ørvise enn hit. Og så ser det ut, det ljø, ja, det ljø så løs. Ja, og nå det atter holdt frem i munnen noen. Ja, vi tar som først tunke ljø, ja. Vi kører tunkene, sindre opp og tenner fremme for det. Og pass på til gamle ommer apper. Ikke lette tenner dette jord, nei. Og så kører vi, ja, vi kører tunkene holdt frem i hodet. Ja, og jeg har jo en gammel vin. Som heter Lulu, ja, og Lulu, hun stavas vid ljøvnån, akkurat som heter, ja, og så har vi vasket at jeg har vært en tekna også Anna. Jeg har faktisk tekna en bok, til at du har en bok her kan man lese, ja, og jeg kan også skrive, og til vaksne, det faktisk godt for både, jeg begge lese og skrive, så nu får jeg at kjøre sånn leseskriving, så nu skriver jeg, og her Lulu lærer luntan letja se at lulla ja alt dette begynner vi ja og det hei det just den samme og det da stått litt at anker du så lujas år nok snakk lømmes la og las ja det er lujas år den ek bare et annet ljø kommer at skje så det nok så stått litt at man kan letja år eller bokstaver eller ljø ser man og så får man en helt annan tutning ha. Så ja så skriver man det her at man läs ja och man la ja och man vet du vad man kan ösna jag kan nu lysa ja och jag kan lysa ner i bokarna och jag kan lära mig att synka så la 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 eller vi går synka la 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 så tunga för håll fram med tänderna här ja och om man är inte går då då när tänderna var ur munnen ja så kör vi där fram här och säger la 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 så läs så kan man läsa och man kan lära och man kan lägga sig att snorska och det kan man gott göra så säger ja så man kör heter L för lära och läsa och lägga sig oppa plus att la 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 la